Dersom du blir sint eller frustrert, er det viktig å holde seg rolig. For å roe deg ned kan du stoppe opp, telle til 10 eller trekke pusten 3 ganger. Det kan også hjelpe å snakke med noen om hvordan du har det. Ja vel, jenter. Da kan dere skru av dataen. Ja. Nei. Nå er det på tide å skru av dataen. Nei! Skru av dataen. Jeg vil ikke! Nå skal vi se hva de ulike personene tenker i denne situasjonen. Jeg synes det er så ubehagelig når jeg blir så sint. Jeg synes det er vanskelig å avslutte når jeg er midt inne i et spill. Har du holdt seg rolig og slått av dataen, så kunne hun spilt mer senere. La oss se hvordan det burde blitt gjort. Sånn, jenter. Da er det på tide å skru av dataen. Ok. Nei. Skru av dataen. Ja vel, greit. Flott! Så husk, hold deg rolig om du blir sint eller frustrert. For å roe deg ned, så kan du trekke pusten 3 ganger. Eller du kan telle til 10. Du kan også fortelle en venn hvordan du har det.